være litt mer engasjert I samfunnet vårt, vise at vi bryr oss, og vi lærer nye ting med andre ungdommer som oss. Du kan forsvare religionen vår ved å på en måte, si det vi syns om religionen, men også ikke understreke andres religioner, for da viser vi på en måte at vi gode, altså vi gode folk som på en måte ikke, som ikke bare bryr seg om vår egen religion, men også andre mennesker rundt oss. Det vi kan gjøre egentlig bare å ikke ha så mange fordommer, for det at vi må huske å skille mellom de som gjør noe, på, som tror at de gjør det fordi det står I Koranen, eller fordi at det religionbasert, og de som ikke gjør det, som blir påvirket. Interessen for eksempel, etter 11. september så var det amerikanske interesser, da. Så vel før islam så var det kommunismen, da, og så var vi helter. Når kommunismen var ferdig så var islam sin tur, da. Og etter det så vet vi ikke. Det sikkert kinesere. Oh, yeah.